Ja, hallo folkens! Hallo folkens! Velkommen til andre episode av Marell og Ines julekalender, eller mer kjent som... Ine og Marell gjør ting de slett ikke vil. Ja. Selvfølgelig så har vi med oss appelsiner i dag. Og du, kjære samboer, skal få æren av å dra ut. Se på æren i dag. Der. Den andre. Ja. Ser nå forresten at fått oss nye lys i dag. Er det skjevt? Dette er noe du som er dårlig syn. Dette er kvalitetslys fra Nille. Ja. Jeg har fått inn noen spørsmål fra leserne våre. Blant annet jeg heter Caroline. Hun lurer på hvor vi kjøper keda våre. Nei, jeg liker noe særlig godt denne Fretex-butikken, eller Fritex, eller hva det nå kaller seg. Ja, og så ellers så bruker jeg fare på farmor sitt godt da. Der har jeg jo masse gamle klæder, så kan godt bli gjenbrukt. Hva er neste spørsmål? Jeg lurte på hvor mange søsken er det, og hva de heter. Jeg har en lillebror som heter Jon André. Jeg har tre søsken. Han Elling, Lars Inge og Amalie. Og så har vi fått inn et spørsmål. Og det er jeg som lurer på hva som gjør meg mest flau. Når jeg tenker på det, så kommer jeg ikke frem til noen godt svar på det. Da. Men så tenker jeg litt tilbake igjen hva som har gjort meg flau det siste. Da. Så husker jeg på en gang... Jeg tror det var i fjor. Ja, det var i fjor. Det var snøvete. Det var skikkelig glatt. Så skulle jeg gå bort til bussholdplassen. Og det var utrolig glatt. Og jeg gikk der helt for meg selv. Og jeg trynet som bærer det. Og jeg kunne ikke liksom lede vekk opp med noen. For jeg var helt alene. Og det var masse folk som gikk der. Alle så seg rundt meg. Ja, jeg er klar. Ja, så fikk nå jeg et spørsmål da, om hva det er så... Er det verst tenkelig? Eller altså, hva er det verst jeg kan tenke med? Hele tiden har jeg liksom hatt en ting som har skilt seg skikkelig ut, og det var, eller det er da, hvis jeg hadde vært på en badstrand for eksempel, så jeg får ut og svømt, og Anna Fryd og ingen fare. Langt ifra land og ser ingen, og plutselig så ser jeg en sånn finne, så fara sirkler rundt meg. Jeg vet rett og slett ikke hva jeg skulle gjort av meg, men altså, hvis en haj hadde begynt å åte meg opp, nei, det er... Jeg kunne rett og slett ikke tenkt meg en bare ting. Men skal vi gå på dagens oppgave da? Ja, dagens oppgave, det, eller dagens utfordring, det er at vi skal telle over påsene vi har i dette huset her. Og det er en stor utfordring i seg selv, for det er ikke få påser vi har ligget og gnurer på. Ja, de som har lest bloggen vår har vel hørt dette. Ja, da har vi kommet til kommoda vår, som vi har fylt opp med tre skuffer med påser. Ja. Ja, hvordan vi skal angripe dette her bildet. Ja, jeg kom i hvert fall opp til 105 da. Nå har vi over 600. Ja, og enda til så har vi flere liggende, men best å ikke telle deg også. Kan holde på til langt på natt. Beklager. Ja, dette her synes jeg ikke er noe om. Dette her, nå ble jeg stresset med å ha med syltagurk.